Velkommen tilbake til eksponeringsterapi, det er episode 4. Jeg har selvfølgelig med meg vår psykiater og lege Hanna Spier. Velkommen, Hanna. Skal vi se om vi får deg på her. Hei! Hei, Rebecca. Hei, alle sammen. Godt å være her igjen. Godt å være tilbake. Vi har jo spilt inn 3 episoder på transideologi, identitetspolitikk, hvor dette kommer fra. Vi har fått noen spørsmål fra publikum også, Hanna, om trans. Håper at de spørsmålene er besvart i de 3 episodene som vi spilte inn, fordi disse episodene har nemlig blitt spilt inn på forhånd før vi begynte å sende den første episode. Så dersom det er spørsmål der som du ikke føler du fikk besvart, så kan du sende meg en e-post på rebecca@document.no. Vi tar gjerne imot spørsmål på alle temaer, Hanna, som vi da håper på å svare på, eller vi håper at du kan svare på. Det er vel egentlig det vi driver med her. Jeg tror så godt jeg kan. Ja, og vi fikk også et spørsmål om hjernevask, og det skal vi gå inn på litt senere i sesongen. Nå er det feminisme som står på agendaen, og det er jo fordi feminismen har en såpass stor plass i samfunnet vårt, Hanna. Feminismen har rett og slett overtatt, jeg vil jo si egentlig, de fleste institusjonene vi har her i landet, og man kan jo spørre seg, altså feministene sier at de kjemper for kvinners rettigheter, men ja, jeg har terapikatt her også. Ja. Hei, nå skulle du si hei. Det er faktisk ganske vanskelig å bli sånn terapidyr. Man må øve masse. Man må det, ja. Ja, vi hadde en sånn terapihund i klinikken vår som gikk tur med pasientene. Det var veldig vellykket, men han hadde gått flere kurs enn meg. Ja, riktig. Han hadde ordentlig opplæring, han har ordentlig opplæring, han er derfor han bare dukker opp når det passer, skal vi se. Feminister, de kjemper for kvinners rettigheter, Hanna, men man kan jo stille seg selv spørsmålet, hvilke rettigheter er det menn har som kvinner ikke har i Norge i dag? Ingen. Derimot så blir jo kvinner kvotert inn i enkelte sammenhenger, for eksempel til styrer i bedrifter, i det offentlige arbeidstilbudet. Og det kan jo oppleves urettferdig, i hvert fall for menn som har jobbet hardt for den samme stillingen. Det er jo en slags positiv diskriminering her. Men før vi kommer til de spørsmålene som angår oss i dag, så kan vi jo stille spørsmålet, hva er feminisme, og hvor kommer den fra, Hanna? Nå var det ikke retorisk spørsmål, så nå begynner jeg å sånn signal, retorisk spørsmål, ikke svar. Nei, dette vil jeg faktisk at du skal svare på. Ok. Altså, hvor den kom fra? Kan vi gå tilbake? Hvor skal vi begynne? 1800-tallet? Ja, gjerne 1800-tallet. Ja. Nei, altså, for det vi hele tiden hører, det er jo at feminismen mente godt, ikke sant? Feminisme, vi tenker på feminismen som begynte på 60-tallet, men det har jeg lært, jeg vil først og fremst bare si at dette er ikke mitt ekspertisefelt i det hele tatt, så vi kan komme til det senere, hvordan det har påvirket psykologien, et cetera. Men jeg har gjort mye læring på dette i det siste, da, med folk jeg har intervjuet, spesielt Janice Fiamengo. Hun er ekspert på dette, så hvis dere virkelig vil gå inn i dybden, så anbefaler jeg å ta en titt på henne. Men i hvert fall, det jeg lærte av henne, det var jo at hvis du går tilbake til 1848, der feminismebevegelsen virkelig begynte, i USA, så er feminismens mor Elizabeth Cady Stanton, og hun sto foran for The Seneca Falls Convention, og de skrev, hun og hennes kvakervenner, skrev en deklarasjon der, og hvis du går inn i språket deres, så hører du at de fokuserte på hva mannehat, det var at kvinner har en moralsk overlegenhet, og det handler ikke egentlig så mye om hvordan kvinner lider, og man må forbedre kvinners liv. Det de fokuserte på, det var at menn alltid har undertrykket kvinner, at menns eneste interesse var videre å undertrykke kvinner, og
altså erobre dem. De bruker ord som usurpation, som er, jeg slo det opp, så, på erobre. Hva betyr det? Ja, altså virkelig tråkke på dem da, så at menn er bare ute etter å tråkke på kvinner og få dem til å jobbe for seg, og de bruker ord som, når det gjelder ekteskap, slaveri, sexslaveri, at kvinner er, ekteskap for kvinner er som en konsentrasjonsle. Altså jeg ble virkelig sjokkert da jeg hørte dette språket, hadde aldri knyttet det. Ekteskap er som en konsentrasjonsleir. Og det var språk som de 60-tallsfeministene bare repeterte. Det var ikke de som fant opp noe av det her. Det her er fra feminismens begynnelse. De brukte språk som dette. De ville ikke. De argumenterte for fri kjærlighet allerede på 1800-tallet. Da ville de ha bort med, de ville ha fri skilsmisse, de ville ikke, de ville vekk fra monogami, altså i det hele tatt, alt det her, dette var ikke noe nytt i den her feminismebevegelsen ble feminismebevegelsen. Dette språket eksisterte allerede, så det sjokkerte meg da til å lese den. Det kan dere gå inn og lese, og der underskrev også 32 menn. Sånn at menn har alltid på en måte ønsket å gjøre kvinner tilfreds. Ja, det er jo ikke noe nytt. Hvis vi ser på den kvinnekampen som du sier, som altså, i forhold til det å få rettighetene til kvinner på plass, og da snakker jeg ikke om skilsmisse, selv om det også er en, selvfølgelig, men det er retten til å stemme, for eksempel, i valg, i politiske valg, så er jo det en viktig rettighet. Det er jo her likestillingen kommer inn, ikke sant? Man er i loven, man skal ha lik verdi, og det er jo en positiv ting, spør du meg, da. Jeg er jo, skal vi si, personlig, så kan jeg vel si at jeg er jo en feminist av den, av en type klasse, ikke den klassen du snakker om der, med undertrykkingen. Jeg husker det veldig godt da jeg begynte på Universitetet i Oslo. Da hadde jeg, det var sånn obligatorisk fag vi hadde om kultur, og inni der, pakka inn i dette pensummet, så var ekstrem feminisme, Hanna. Og når jeg leste det, så tenkte jeg bare, hjelp! Her har vi damer som vil, som du sier, vil undertrykke menn i 100 år for å gjenopprette balansen. Mm-hmm. I all verden gjenoppretter du noen som helst balanse med å undertrykke noen andre. Og det her ser vi jo manifestere seg gjennom flere ulike samfunnsfelt. Vi ser det med svart versus hvit. Vi ser det på rik og fattig. Altså, dette er en tanke og en idé. Det må jo være noe iboende menneske, hvis, i og med at det dukker opp i så mange forskjellige felt. Men dette med å undertrykke andre for å gjenopprette balanse, det står veldig sterkt da i den ekstreme feminismen. Det vil jeg jo si at det er det som har skjedd nå, at det har blitt til der, altså feminismen nå, sånn som det presenteres nå, det er der hvor det er forskjeller. Der betyr det automatisk at det finnes undertrykkelse. Sånn at du går ikke med å se på, ok, har de den rettigheten, og har de den samme rettigheten? Men de ser, hvor er forskjellene, så tar de for seg det først. Og her er det flere menn enn kvinner. Det betyr at det finnes undertrykkelse. Ikke, de tar aldri kvinners egen interesse i betraktning. De ser ikke at kanskje kvinner er mer interessert i kunst, eller antropologi, eller psykologi. De ser at her er det flere kvinner enn menn. Det betyr ikke, og heller ikke at menn er mer interessert i ting enn det der i mennesker. Kvinner er mer interessert i mennesker enn det er i ting, så er det klart at det ingeniørfag er ikke der kvinner strømmer til, med mindre det er kvoteringer. Altså nå bare gjør vi jo alt vi kan for å dytte kvinner inn i yrker de egentlig ikke har så mye interesse for. Det er jo noe med det, det har noe med interesse, og vi var jo inne på det her tidligere i programmet, når vi snakket om trans, Hanna, det er det temperamentet kjønnene har, altså vi har to kjønn, mann og kvinne, menn og kvinner er ulike, selv om vi har... Nei, nå driver du med hatprat. Ja,
Nå driver jeg med hatprat, jeg beklager at jeg begikk denne tankeforbrytelsen nå i, rett i live her, men, men det er jo sånn at de har ulikt temperament, var det ikke det du sa? Altså kvinner og menn har ulike temperament, det betyr også at de har ulike interesser. Ja. Kvinner er mer medgjørlige, kvinner er lettere for å føle negative følelser, og det, kvinner er mer interessert i forhold, mer interessert i hvordan mennesket tikker, og det er, vi trenger å ta vare på barn. Det er slik vi er, har utviklet oss, slik at vi optimalt kan ta oss av barn og familie. Der hadde du sagt dette til 20 år gamle Rebecca, så hadde jeg fått ståpels. Jeg hadde tenkt, gud, for et fælt kvinnfolk. Jeg husker at jeg prøvde også å si dette i et av de, da jeg gjorde psykoterapi i utdanningen min, så rakk jeg på den og begynte å snakke om at ja, men ikke sant, den forskningen som jeg har lest, der er det kvinner og menn er forskjellige, og hvis du plukker en random mann og kvinne ut fra befolkningen og gjetter, ja, kvinnen er mer medgjørlig enn mannen, så har du rett oftere enn hvis du velger mannen, og de bare, nei. Nei, for det vil ikke innske at det er tilfelle. Det er ikke noe snakk om at det er tilfelle. Men jeg tenker på det tilbake til det du sa innledningsvis, når du gikk tilbake til 1800-tallet. Altså, det er noe... det er et fundament her i feminismen som egentlig diskriminerer seg selv. Det er sånn jeg ser det. Fordi her sier man altså at man er, man er underlagt tvang fordi at man har en livmor. Det er egentlig det man sier. Jeg har en livmor, så jeg har en forbannelse. Og sånn tenkte jeg da jeg var yngre. Jeg tenkte at det var så urettferdig at jeg hadde livmor. Hvorfor all verden skulle det falle på meg å produsere barn? Jeg hadde jo så mye jeg ville oppnå i livet. Og når jeg tenker tilbake på det nå, Hanna, så tenker jeg, altså, hvor kommer dette fra? Jo, dette kommer jo fra det vi lærer i samfunnet. Det kommer jo fra det er et samfunn gjennomsyret av denne type form for ekstrem feminisme. Er det ikke det da? Ja, det, absolutt. Det former jo alt vi lærer fra vi er små, alt vi ser på TV, hvis du virkelig tenker, hvor har jeg fått ideene mine fra? Så blir vi jo dyppet i det fra vi, første gang vi skrur på TV-en. Ja, jenter i dag har jo allerede en fordel når de kommer inn på skolen, fordi hele skolesystemet er jo nå formet etter hvordan jenter lærer best, mens når du ser i skoleklasser der hvor det bare er gutter, og de ser på hva gutter trenger, der gjør gutter det bedre enn i klasser hvor de er, hvor de er blandet. Men det ser vi jo utslagsgivende også, Hanna, fordi vi ser jo at det er flere jenter som søker seg til høyere utdanning. Vi ser at jentene gjør det bedre på skolen også. Ja, nå har, og jeg så på dette i går, det et gjennomsnittlig universitet, altså hvis du går til hvilket som helst universitet, så har de 60% kvinnelige studenter. Og nå er det i hvert fall i USA, jeg så på US Labor Statistics, de har nå mer enn 50% av arbeidene. De er kvinner fordi unemployment blir noe høyere blant menn. Så vi ser menn lider i samfunnet, og allikevel så fokuserer vi bare på å gjøre kvinners liv bedre, hvor er det færrest kvinner. Mens i Norge så velger jo kvinner vekk toppjobbene fordi at de ønsker å fokusere på familien. Så hvis du går til land som Norge, hvor alle sosiale hindringene er bort, spiller ingen rolle om du er mann eller kvinne, du har like forutsetninger i livet i Norge, noe som er flott. Men da ser du at kvinner velger å gå etter der hvor de har interesser, så vi har flere kvinnelige sykepleiere, og vi har flere mødre som velger å jobbe deltid, som velger utdanninger der hvor de kan jobbe deltid senere. Ja, fordi det er jo det her som er interessant, ikke sant? For da kommer vi tilbake til det der med å være forbannet med en livmor. Fordi på et eller annet tidspunkt så kikker det biologiske inn. For jeg er et levende eksempel på det, så jeg kan stå for det. Jeg hadde en venninne i barndommen som var veldig opptatt av å bli mor. Vi synes alle hun var veldig rar. Og så kommer man, begynner 20-årene å gå mot slutten, og da begynner man å tenke på familie og barn, og det er et sånt biologisk instinkt som kikker inn.
Og det skjer med de aller fleste kvinner, vil jeg påstå. Jeg tror at hvis man ser på statistikk over dette, eller hvis man gjorde en avhandling eller en doktorgrad og gjorde faktisk det statistiske arbeidet og det sosiale arbeidet i forhold til kvinner og når de ønsker seg familie, hvordan dette psykologisk utvikler seg gjennom 20-årene, så ville man fått et kanskje, det er en del feminister som kanskje hadde fått seg en overraskelse, vil jeg tro. Og da har man allerede satt det opp for failure her, fordi man har tvunget kvinner inn i høye stillinger hvor de egentlig ikke skal ha fri. Altså man skal overlate barna sine til det offentlige. Man skal ikke ha i barnehagen, man skal ikke kunne være hjemme og ta vare på ungene sine. Det resulterer i en utslitt mor som både jobber, tar vare på hjemmet og har barna, og det resulterer også i en utslitt far som må bo med en sur kjæring, for å si det rett ut, og også har blitt tvunget inn i denne kvinnerollen. Altså, de blir jo påtvunget pappaperm, de skal bidra like mye hjem. Altså, det blir en sånn, i stedet for at man fordeler det mellom seg, så skal begge gjøre like mye, pluss ha fullt arbeid. Så her snakker man da om en utslitt generasjon vi får. Det tror jeg du har noen tall på, Hanna, når det gjelder liksom hvordan det står til rent mentalt med folk i disse byer. Nå kommer vi til det. Rebecca, er du klar? Jeg er klar. Ja. Jeg er klar. Altså, i fjor, ferske tall på det her, så besøkte 22% av norske kvinner sin fastlege med psykologiske symptomer. 22%! Wow. Og det går hånd i hånd med tallene. Vi har, altså, 1 av 5 kvinner blir deprimert i løpet av livet. 40% av kvinner har symptomer på utbrenthet, i hvert fall 15% har angst, men disse her kommer jo hånd i hånd da, så veldig mange kvinner som presenterer med depresjon, de har også angstsymptomer, det er ikke alltid så lett å virkelig skille på de tingene, og det det er de 3 diagnosene som er absolutt vanligst. Det tallet var veldig høyt, synes jeg. Og det går ikke så mye bedre med menn heller. De har... Hvor liksom mye kvinner sliter med utbrenthet, depresjon og mentale lidelser. Men menn sliter også? Ja, absolutt. De er jo mer... de handler fortere og... altså det er slik de reagerer, da. De handler slik at de har høyere suicidrate, de har høyere tendens til dopmisbruk. Så der ser du virkelig tallene. Men også hvis du går inn på Folkehelseinstituttet sine sider, så ser du grafene der plain as day. Og der ser du også tallene for depresjon og angst hos menn. Går sakte men sikkert oppover. De er ikke like krasse som hos kvinner, men du har høye tall for menn i dopmisbruk og suicid og gambling. Så de virkelig ødelegger livene sine på den måten. Det er en del av denne feminismen. Jeg synes at det ikke blir vektlagt nok hvordan menn lider. Og for dem er det mye mer stigmatisert å gå for hjelp for disse. Vi har mye lettere for å gråte og uttrykke at vi lider og vi trenger hjelp. Ja, jeg lurer jo også på om det ligger noe... Altså, en ting er... Dette er jo et veldig omfattende tema, Anna, for du har da på den ene siden du har denne ekstreme feminismen som har gjennomsyret samfunnet over lengre tid. Vi har fått et samfunn som gjør kvinnen til et slags supervesen som skal klare alt. Vi har vært inne på dette med flink pikesyndrom før, tror jeg. Kvinnen tar mer mannens rolle, og mannen blir tvunget inn i kvinnens rolle, så man på en måte sammensmelter da menn og kvinner. Vi skal leve helt identiske liv. Og dette har jo feminismen bidratt til. Jeg ser jo fortsatt hvert eneste år at de står og skriker på parolene om like rettigheter. Som vi sa innledningsvis, vi har jo samme rettigheter. Vi har til og med mer rettigheter enn menn, fordi vi kan innkvoteres
For eksempel. Men, ja, vi får special treatment. Vi får spesialbehandling. Ja, vi får spesialbehandling. Men det er igjen, de tar bare utgangspunkt i hvor det er forskjell, hvor tallene er forskjellige på kvinner og menn, uten å tenke på at vi er psykologisk forskjellige. At vi har ulike interesser. Og så gjør vi også, så vi i ekteskap, vi tar fra menn det de kan gjøre. Menn kan aldri bli mødre, men vi kan jobbe og tjene like mye som dem. I veldig mange tilfeller nå, mer og mer, så ser du at kvinnen er den i forholdet som tjener mest. Og de forholdene har høyere skilsmisserate. Beklager, sånn er det. Jeg sa det. Men det handler jo også noe om demaskulering, Hanna. Det er et begrep som slenges rundt omkring på det store internettet. Det snakkes mye om blant ulike influensere, spesielt i USA da, når det gjelder demasculating menn. Og det tror jeg vi skal komme tilbake til i neste episode, for det er noe vi... Det er mer omfattende, det kommer til å bruke mer tid på det, men når kvinnen tjener mer, så er jo det en form for det å demaskulere mannen, som gjør at han ikke føler at han oppfyller, og det går jo rett inn i resten her, hvor er mannen egentlig oppi der? Menn forstår jo ikke sin egen rolle, menn har jo ikke den samme, de kan ikke identifisere seg som menn, akkurat som kvinner. Det å være kvinne i dag, det er å være noe mer enn å være en kvinne på en måte. Du skal ta over andres områder. Mm-hmm. Og bare for å understreke det for dere som ser på, så er ikke hverken jeg eller Hanna, tror jeg, det får du jo svare på etterpå, for at kvinner skal sitte fast i hjemmet. At kvinner skal sitte fast der og lage 18 barn og slave på kjøkkenet og aldri komme seg ut. Det er ikke det vi snakker om her, men feminismen har ødelagt forholdet mellom mann og kvinne. Fordi det er mer komplekst enn å bare... Vi er faktisk biologisk forbundet. Mm-hmm. Ja. Ja, blant annet, altså, vi har jo gjort... samfunnet som storsamfunn har jo på en måte også bidratt til denne demaskuleringen. Og så er det da kvinner som står der og sier at nei, menn er ikke sterk nok, og jeg er for sterk for en mann. Er du egentlig det? Ja, men det er jo det vi får. Jeg ser jo på hva barna mine ser på før jeg skrur av eller skifter kanal. Og det er jo bare fortsatt girl power og kvinnelige superhelter, og kvinner kan gjøre ting som menn ikke kan. Og da innskrenker du mennene veldig. Hva skal de gjøre da? Jeg gikk jo fra å være og ha egalitære holdninger, kanskje til og med feministiske holdninger, før jeg fikk barn, og skjønte, ok, her er det noe som ikke stemmer. Fordi jeg har aldri vært lykkeligere enn det jeg var i mammaperm. Aldri. Og det var en sånn, jeg var karrierekvinne og fikk det alt kjempefort, og ikke sant, jeg hadde kjempebra jobb på en av de beste klinikkene her i Schweiz, og det var liksom, jeg skulle bare ha 6 måneder perm og så tilbake på jobb, og alt det skiftet virkelig over natten. Det var, plutselig var det ingenting annet som spilte noen rolle lenger, ikke sant, og da skjønte jeg, her har jeg blitt løyet til. Her er noe som ikke stemmer. Vi er ikke den samme arten. Mannen min, han fikk jo kjempe ambisjon da han plutselig ble far, og han var jo støkk i en der salgsjobb, han bare kunne ikke bryte seg min, og plutselig ble han far, og så fikk han fart på seg, mens jeg hadde motsatt. Jeg bare hadde lyst til å være hjemme med babyen min, og så da fikk jeg den der nesting-hormonet, og det er det som skjer når du plutselig blir 30, alle snakker om hva er det som skjer når du blir 30, plutselig så vil jeg noe helt annet, plutselig så må jeg begynne å finne meg en mann, det er det som skjer, nesting. Det er et hormonskifte hos oss, og da skal du passe på at du ikke har for dårlig tid. Ja, at du skal satt opp livet slik at du kan, slik at du har tid til å bli gift og få barn. Og, så, da, så, så jeg skjønte, jeg gjorde den der
den der transformeringen fra å være, ha egalitære holdninger, og vi hadde en krangel med mannen min da jeg var gravid, hvorfor skulle jeg, og hvorfor skulle min karriere holdes, og jeg var så, jeg husker fortsatt den der bitterheten jeg følte, jeg bare kunne se på han en gang, hvorfor skal jeg, når jeg var gravid, jeg var så sur. Men Hanna, her er hele, liksom, dette var jo det jeg også sa, det er den bitterheten over å ha en livmor, en bitterhet over å ha ansvar for et menneske som du gror inni kroppen din. Det å få barn, den bitterheten, den løgnen vi har blitt fortalt om at, hva er det du pleier å kalle det, Hanna? Er det den glamorøse... Ja, den glamorøse karrierekvinnen. Ja. Jeg fant en ny, for jeg intervjuet Susanne Wenker for Psychobabble forrige uke, og hun har skrevet en bok om alpha females, og da klikket det for meg, det er alpha females, og hennes bok handler om hva skjer when the alpha female gets married, og jeg bare, det er det som er problemet, ikke sant? For det har jeg sett i klinikken så mange ganger, det er den 45 år gamle kvinnen som kommer inn nær skilsmissen, hun er utbrent, liksom hun på en måte våkner opp og skjønner at her har jeg latt ting gå meg forbi, og når hun kommer til det tidspunktet, så har barna ADHD og lærevansker og angst, og de får ikke sove, ekteskapet er nesten ferdig, liksom alle disse problemene som ikke ville ha oppstått, mener jeg, hvis det ikke hadde vært for sånn feministisk psykopatologi, det har jeg begynt å kalle det, feministisk psykopatologi. Det er det at du prøver å være, begge prøver å være like mann og like kvinne. Ja. Og det går for oss, fordi at vi kan ta på oss mannlige oppgaver i dagens samfunn, men mennene kan ikke ta på seg de kvinnelige oppgavene. De kan ikke tvinge seg selv til å være mer nurturing, mer moderlige. De har ikke det samme oksytocin-nivået som det vi har. Og det var en spennende studie. Unnskyld, nå hopper jeg fra ting til ting, men dette må jeg si. Det var en ny studie nå, hvor menn, de sprayet oksytocin i menn, de har en sånn nesespray hvor de kunne tilføre oksytocin til menn, for å se hva oksytocin, eller hormonet som gjør at vi er modlige, som gjør som når vi ammer, så kommer det, gjør at vi føler oss kjærlige. Ja. Og kvinner har veldig mye av det. Det er også det vi får når vi har sex. Så kommer det mer oksytocin, så derfor så er sex en annen påvirkning for kvinner enn det det er for menn. Ja. Men da de ga menn denne sprayen, så ble de playful, så begynte de å leke med barna. Så de har ikke samme reaksjon på oksytocin som med barnet det vi har. Når vi får det, så blir det å kose, å ja, det er så hyggelig å amme, det er så deilig. Så jeg ble faktisk euforisk da jeg ammet, det var deilig, det var ingen som har fortalt meg det. Alle har bare sagt, amming, det er en fulltidsjobb. Og du må passe på puppene dine, for de kan bli litt skjønt. Ja, og da kommer jeg bare, å herregud, kanskje jeg skal få meg sånn der nipple protection. Å nei, du kommer til å bli så såret. Hvilken krem skal jeg bruke? Det var det jeg trodde om amming. Og så skjedde det, bare dette er jo helt fantastisk. Det var ingen som hadde fortalt meg om de gode effektene, men uansett, når menn får oksytocin, så begynner de å leke med barna. Ikke kose med dem. Hva sier det der, Rebecca? Kan vi opptake dette hormonet, Hanna, spraye det i våre partnere, og at de leker mer med oss? Kan vi få litt mer playful menn? Hvem leker med oss? Hvem skal du leke med? Nei, altså, hvis menn er litt sånn kjipe, så kan vi gi dem den nesesprayen, og så blir de litt sånn mer playful, altså lekende og morsomme, liksom. Ja, men det er jo noen menn som er mer, som har litt mer av det lekende enn det. Det er jo menn som jobber i barnehage, som bare liker å leke med barn. De har også forskjellig hormonnivå enn det vi har. Men nå, det var min digresjon. Ja, nei, altså, jeg tenker bare på det at, for du har jo vært inne på det i tidligere episoder, at vi har jo ulike temperament, og noen er jo mer feminine og maskuline og så videre. Og det er jo ikke noe som... Altså, det kan jo gjelde begge kjønn. Du kan jo ha mer feminine menn og mer maskuline kvinner, absolutt. Men det er noe med den dyrkelsen av den type kvinne vi har i samfunnet, og den type mann vi har i samfunnet. Og jeg har notert meg på siden her, for nå har jeg begynt å notere. For det er mye uttaket, som du sier. Men det er noe med dette instinktet hos menn, provide and protect. Altså skytte og sørge for. Og så er det noe med det hos kvinner som er da, som du sier, nesting, altså det å skape hjemme.
Og det er noe som er iboende i oss biologisk. Men, og jeg tror vi kan kalle dette, Hanna, livmorens forbannelse, som er den største løgnen som vi blir fortalt som fra vi er små jenter til vi blir voksne, og gjerne ikke oppdager er en løgn før vi kommer sånn halvveis ut i 20-årene eller halvveis ut på karrierestigen, hvor vi oppdager at det ikke er noe. Ja. Det er ikke givende nok. Ja, den realiseringen, den skjer jo senere og senere. Hos kvinner, vi tenker jo senere og senere at denne endringen kommer til å skje. Og det, you know, altså, 30 år gamle kvinner som fortsatt blir fortalt at du har masse tid, du er fortsatt så ung. Og så er jeg ok, 2 år til da. Mm. Ja, og så blir det også fortalt at du ikke skal ta vare på barnet, du skal jo i barnehage før du klarer å snakke, ikke sant? Den der stakkars lille ungen. Jeg kjenner jo for øvrig også flere og flere som får barn, som velger å bli hjemme et ekstra år, eller tar seg deltidsarbeid. Og det er jo noe i Norge som er veldig sett ned på, opplever jeg. Dere der hjemme får korrigere meg hvis dere er uenige med meg. Kom igjen, kommenter i kommentarfeltet, send inn spørsmål og deres tanker. Men sånn som jeg ser det, utifra mitt ståsted, og hvordan jeg har vokst opp, og hva jeg har blitt lært, og hvordan jeg oppdaget at jeg har blitt løyet til, rett og slett, det er det at vi synes jo kvinner som vil bli mor og ha et familieliv og gå hjemme er utrolig rare. Altså, hva er det, har de ingen ambisjoner for livet sitt, liksom? Bli mamma, hva er det for noe? Skal du ikke ut og reise? Skal du ikke ha en flott toppjobb? Skal du ikke, unnskyld språket, knulle rundt? Altså, hva er feil på deg, liksom? Ja, jeg får den reaksjonen hele tiden. Og nå blir folk litt lettet da, nå som jeg gjør det her, men jeg er veldig tydelig og sier dette her, disse, det er bare liksom sideprosjekter, akkurat som kvinner pleide, de pleide jo ikke å gå hjem og kjede seg, de hadde jo masse å gjøre, ja. Men de var jo veldig involvert i charities, i sine lokale ting. Det, hvis vi skal gå for tilbake, bittelitt tilbake til det her med stemmerett, og sånn, at kvinner hadde alltid stemmer. De var veldig involvert i lokallag, og sosiale reformer. Hvis du leser en bok av en mann som heter Harrison, lenge siden han skrev en bok om anti-suffragettes, han sa det at det er vanskelig å finne en sosial reform som kvinner kjempet for, det var liksom om utdanning, om skole, om hvordan de hadde det i hverdagen, som ikke ble innvilget. Jeg tror enhver mann som er gift kan underskrive på det at du vil ikke komme hjem og fortelle kona di at nei, jeg stemte mot det du har kjempet for i alle år. Ikke sant? Så det var veldig sånn en stemme per familie tenkt. Og mer enn 85% av kvinnene var jo i ekteskap. Så det å lage et bilde om at kvinnen ikke har stemme og at de aldri hadde noe å si, det er bare helt feil. Så det var det. Ja. Ja, det var feil, men det har jo noe med, altså, det har jo også noe med den individuelle friheten å gjøre. Jeg tror det er en naturlig del av oss som vil være individuell, altså ha denne individuelle friheten. Det er jo derfor vi i Document for eksempel kjemper så hardt for den. Men ikke sant, hva spørsmålet her er jo, hvor fri er vi egentlig til sinns? Fordi vi lar oss jo manipulere av det aller meste, og når du ser hvordan det har gått med feminismen, Hanna, og da mener jeg ikke nødvendigvis at menn er i noe bedre stand til å avgjøre hvem som skal gjøre det godt politisk, eller gjøre det bedre i en toppjobb. Kanskje tar jeg tilbake det siste jeg sa der, men uansett så er det... Altså, det er ikke noe sånn at menn er bedre enn kvinner, eller kvinner er bedre enn menn i livet. Det er det at vi er forskjellige, og vi har forskjellige egenskaper, vi har forskjellige temperament, vi kan bidra på ulike måter, men vi ønsker jo å være individer allikevel, og jeg tror jo det er det som krasjer også i mange, eller kanskje ikke så mange ekteskap lenger, da, men i forhold, når du hører hvorfor kvinner har gått fra menn, for eksempel, etter mange år, det kommer som en overraskelse på mannen, ikke sant? Men kvinnen har jo gått da, og prosessert dette bruddet kanskje i 2, 3, 4 år før det faktisk skjer, det er jo at man ikke man er ikke seg selv lenger.
man har ikke tatt vare på sitt individ, man har ikke vannet av sin egen blomst, for å si det på den måten, det hørtes litt rart ut, men man har ikke fått være seg selv da. Og jeg lurer på det, i hvert fall i din erfaring, Hanna, du har jo barn, og du er gift, og du sitter jo i familielivet og elsker det, det er jo fantastisk å se, men du ivaretar jo også dine egne interesser, du ivaretar jo ditt eget liv, som du sier, du har jo sideprosjekter, du holder jo på med ting, du føler ikke at du har mistet deg selv, du? Nei, altså det, og det er, det er også noe som, som irriterer meg veldig, at man sier til kvinner at du må beholde din egen identitet, og når du kommer inn i forhold, du må passe på at du liksom har dine egne venner, og det er det jeg tror fører til så mange dårlige ekteskap, det at vi tenker at man må være sin egen person, selv om man er i et ekteskap, ja, men da lar du også ikke ekteskapet skje, slik som det skal skje, du skal bli interdependent, og nå til dag så lar man ikke det skje, så du skal være så symbiotisk med ektemannen din at dere ikke har så mange at dine venner og mine venner, men en ny trend nå er jo at du drar på guttetur, og nå i det jeg har ferie, så drar jeg på jentetur. Det er veldig mange som gjør nå blant våre venner og norske også, det er, og det tenker jeg som et til dels sykdomstegn. Fordi du venter og venter på å ha ferie. Hvorfor vil du ikke ha ferie sammen med mannen din? Mm. Og hvorfor skal du ikke ville sove i samme seng som mannen din? Det er så mange som tar barna inn i sengen og skal sove, men tenker jeg, da er det allerede noe som tilsier at ekteskapet ikke går sånn som det skal gå, hvis du ikke har noe problem med at barna sover i sengen din. Er det fordi at vi er såpass egoistiske blitt, Hanna? Det er nemlig ego, ja. Ja, ja, at du skal ha dine egne hobbyer og dine egne, men hvis du har et florerende familieliv, så der er det også begrenset hvor mange hobbyer du kan ta for deg. Er det ikke hvis du gir barna dine det de trenger, og passer på den tilnærmingen barna har til deg, så kan du ikke gå ut på kvelden mandag, onsdag og torsdag. Fordi barna har jo vært allerede på skole og i barnehage hele dagen. De trenger deg først, men nå har vi blitt så kvinnefokusert, synes jeg, at barna blir oppoffret for kvinnens forfinning. Realisering. Exactly, ja. At kvinner, vi tenker på kvinnen først, og barna kommer i andre rekke. Vi tenker på kvinnen først, barna kommer i andre rekke. Hvordan gjør de det? Det kommer vi tilbake til i neste episode. Hanna, det går så raskt når vi snakker sammen, så jeg gleder meg. Nå var du flink, Rebecca. Du er så, hva skulle jeg gjort uten deg? Hva skulle jeg gjort uten deg? Kjære dere, send inn spørsmål. Legg de enten ned i kommentarfeltet under på dokument.no, hvor du finner denne saken som hører i denne sendingen, hvis du ser dette på YouTube eller Rumble eller noen andre kanaler. Eller send meg en mail på rebecca@dokument.no. All den informasjonen blir delt med Hanna, så skal vi gå i gang og lage en spesifikk episode for deres spørsmål. Det kan være høyt og lavt, og ingenting er uvelkommen. Så takk, Hanna, for i dag. Da gleder jeg meg til å finne ut mer om dette selvrealiseringsprosjektet, og hvordan kvinner er blitt Gud i samfunnet. Takk for i dag.